Riktig oppbevaring av bunad sølv, det veldig viktig. Her på sølvsmia så har vi denne boksen her, der får du plass til veldig masse bunad sølv. I denne veska her så kan du ha bunad sølvet ditt, og den innsatt med et stoff som gjør at sølvet ditt ikke oksiderer. Og den to store lommer og to små lommer. Og her kan du putte opp i alt av bunad sølvet ditt, hårklemmer. Og så kan du ha en halssølje oppi her. Og du kan ha ringene dine og hårpynten og ørepynten. Og så sølja di. Og den bare å pakke sammen. Og den her kan du få plass til veska di. Sølvet ditt og bunadsbeltet og alt du måtte ha av bunadsølv. Og den tar ikke mye plass i skåpet ditt engang.